Hei og velkommen til ny fisketur. I dag så skal jeg på en plass som ligger ganske mye lenger ut enn der jeg var sist. Det har vært litt varmere i været to dager. I går så skinte sola, det var 6 plussgrader. Og da kan det fort bli litt varmere i vannet der ute, og da kan det komme litt stor fisk inn der. Så jeg har valgt å prøve der litt først i dag. Jeg har også sett meg ut et par andre plasser som jeg har lyst til å prøve, som ligger rett sånn i nærheten. Så det blir spennende å se. Jeg kommer ikke til å bruke så mye tid på å stå der og denge i mange timer, og jeg kommer heller til å være litt aktiv og flette meg litt rundt. Da vi på plass. Da skal jeg bare rigge litt utstyr, og så skal jeg få begynt å... Jeg begynner å kaste inn på her, og så beveger jeg meg oppover der etter hvert. Det er stort sett her jeg pleier å være i kontakt. Men nå... Det er litt lavt vann, så jeg. Det er egentlig veldig lavt vann. Men det, jeg tror ikke det går bli noe lavere, så... Det lover jo bra. Stigende vann er alltid bra, synes jeg. Det er veldig klart vann. Det er litt sånn fiskevær også, så jeg har egentlig veldig tro, altså. Jeg har det. Jeg er litt innrømme det. Når jeg begynner å fiske på en sånn plass som det her, så begynner jeg å fiske litt kort. Fisker jeg vifteform først, helt innerst, og så begynner jeg å kaste lenger. Og så fisker jeg vifteform da, og da dekker jeg et mye større område. Og hvis jeg blir stående på lenge på samme plass, så kan jeg jo fort kaste litt hit og dit, og da blir det bare sånn der og trua liksom. Men nå skal jeg ta og flytte meg litt lenger oppover her. Så vi ser, det var ikke noe her. Nå skryter jeg i hvert fall.
Det var langt mellom dem. Men det sånn det nå, det. Så. Men jeg sto og tenkte litt, og da... Jeg skal bytte plass. Jeg skal dra dit hvor jeg var sist. Men jeg skal prøve ut på den øya mi. Jeg pleier å få de første hvert år der, så... Jeg drar dit og sjekker her nå. Det er en liten kjøretur, men det får være. Ja, nå har jeg kommet ut til den andre plassen, og her er det jo så å si vindstille, så jeg må pakke med meg den femmerstangen også, jeg. Ser det ut sånn? Skal jeg begynne litt innpå her, og så skal jeg fiske meg ut og langs den øya der utover. Og her er det jo langgrunt, nå er Mollabakke. Ja, jeg ser Mollabakken herfra, faktisk. Dette pleier å være en ganske grei plass, altså, men de siste årene så har det liksom ikke vært det helt store. Jeg har fått noen fisker tidlig her, men før så fikk jeg fisker hele året. Vi får se. Vi prøver litt. Nå er vi helt i kanten av Mollabakken her. Nå ser jeg kanten på Mollabakken gå på utsida her. Nå kan jeg egentlig vade. Jeg kan gå ut på en liten grunne som er der også. Nå må jeg gå opp der og inn der igjen. Og så kan jeg vade helt ut til kanten av Mollabakken. Jeg pleier å fiske meg hele veien utover her. Men stort sett får jeg ikke noe, for jeg kommer ut på å kaste på det skjæret som ligger på utsida der. Merker det, altså. Og jeg har filmet og sett masse fisk her inne. Jeg må alltid prøve.
Nei, da tror jeg gir meg. Det ser ikke ut som at det noe fisk å få. Det jo ganske kaldt ennå da, men det... Burde hadde sett noe litt nå, altså, hvis det hadde vært noen fart. Vi får se. Prøve igjen... En annen dag, kanskje i morgen for eksempel. Jeg vet ikke. Jeg tror nå kanskje vi avhengig av å få litt mer temperatur. Fisken nok ikke voldsomt aktiv nå når det så kaldt. Men plutselig så den der. Skitt fiske!